Gratulerer med vel overstått 70-årsdag, Steinar. Det er det her kosseriet jeg har kalt for 30 år med Steinar Stjerne, en kritisk analyse. Jeg har vært så heldig å få leve i skyggen av en stjerne i 30 år. Og ser nå at høvet er kommet til å si noe om hvordan det er å være der. Jeg startet på NKSH i 1984. Det var det herrens år da Bærum-skolen fusjonerte med NKSH. Grunnen til det var at Steinar hadde så få kollegaer som hadde samme forskningsinteresse som han selv. Og på Bærum-skolen var Knut Halvorsen. Så endelig så kunne de komme i samme hus og begynne å samarbeide. Dette var på Ammerud, en skole i skogen, som fra lufta så ut som et fengsel. Jeg begynte som en skrekkslagen vikar den høsten, og det var en bratt start. Jeg visste heller ikke hva sosialt arbeid var, og heller ikke hva dette prosjektarbeidet var for noen ting. Jeg havnet i en konflikt der den etiske dimensjonen med studentenes prosjektarbeid ble satt på prøve. Her var fløyene klare. De som syntes det var uetisk å oute horekunden, og de som syntes det var interessant. Merkelig nok gikk dette skillet mellom Bærum-skolen og Økern-skolen. Eller kanskje ikke så merkelig. Etter 5 år som vikar så kunne jeg søke fast stilling. Da var det Steinar som var rektor, og hans måte å lyse ut stillingen på gjorde at jeg fikk jobb. Det var det, og det er jeg veldig glad for, Steinar. I den perioden når Steinar var rektor på NKSH, så var det mange kriser. Og slagordet var stadig innsparing nå, eller krise senere. Så da fikk vi arbeidsplaner. Steinar mente at lærerne skulle arbeide, og det måtte da kunne skrives ned i en plan. Dette var helt nytt, og mange mente det var helt uhørt. Resultatet var at folk måtte begynne å arbeide. Og så fikk vi en forskningsavdeling lokalisert i en brakke på noen påler over et sykkelskur. Hver jul delte Steinar ut roser til de som hadde gjort en innsats. Og de fleste rosene gikk til Knut Halvorsen. Det skjedde hvert år. Og vi andre, vi fikk da høre om alle de tabbene vi hadde gjort. Helge Hjort, for eksempel, han stilte ikke til muntlig eksamen fordi han måtte i banken. Og jeg fikk da beskjed om å gå inn i staden for å se intelligent ut. Og det var jo ikke så lett. Det var også i den tiden vi fikk datamaskiner, og jeg var blant de som syntes dette var unødvendig, men Steinar var klar på at hvis jeg hadde tenkt å arbeide noen år til, så var det kanskje lurt å lære seg dette. Og det er jeg veldig glad for, Steinar. Steinar har alltid vært en ivrig forsker, og temaene hans har vi hørt om i dag. Det har dreid seg om sosialt arbeid, måte å organisere sosialkontoret på, hvordan sosialarbeidet skulle bruke sosialt arbeidsteori, og det viste seg fort at dette spørsmålet, det skjønte ikke sosialarbeidere. Han fant også ut at sosialarbeidet var fort utbrente, og mange var utbrente før de begynte i jobb. Hvordan karrieremønstret var for sosialarbeidere var også et tema. Og resultatet var pussig nok at kvinner utdannet seg etter de var ferdige på skolen og fortsatte med klientarbeid,
mens menn ble ledere med en gang. Uten noe mer utdannelse. Etter 10 år på skolen på Ammerud, som så ut som et fengsel fra lufta, syntes nok Steinar at dette ble litt smått. Høgskolereformen var jo et godt høve for Steinar å få mer kontakt med sine gamle lekekamerater. Måten han gjorde det på, var å bli rektor på Høgskolen i Oslo. Det gamle slagordet, innsparing nå eller krise senere, kom til nytte igjen. På den måten så fikk Lars Inge sitt eget senter og kunne bli professor. Og på SPS så kunne også lekekameraten Rune Slagstad og bli professor. Og en gammel lekekamerat fra SF, Tore Linné Eriksen, kunne også bli professor på høgskolen. Rosene som har delt ut på Ammerud blir nå priser. Formidlingspriser, arbeidsmiljøpriser osv. Etter Steinar slutta som rektor, har han fortsatt å forske og skrive. Og han setter seg rundt i landet og sett at det måtte være flere lekekamerater der ute. Og det var naturlig at det var han som skulle lede den store utredningen om høgskolen sin framtid, som endte da med stortingsmelding sett under ett. Hans forslag var å fusjonere alle skolene til det ble 8 senter. Når vi nå kan lese om denne strukturmeldingen i Morgenbladet, og de spør etter hva slags kunnskapsgrunnlag som ligger bak dette, så vet vi som kjenner Steinar svaret. Det er for han skal få nye lekekamerater. Nå er du kommet til et veiskille der pensjonisthelvete står for døra. Det er frokost-TV, kabal, sudoku, reprise på Derrick kl. 5 hver dag. Så forstår jeg jo at angsten kommer. Men nå når alle høgskolene er samlet i et rike, er det kanskje på tide å gå internasjonalt. Så da vil jeg si til slutt, stjerner lyser over hele verden, ikke bare i Norge. Steinar er en lysende stjerne, og jeg må innrømme at jeg er glad for at litt av lyset har falt på meg også.